kunne jeg kjekt å legge seg med byen da. Ja. Så når vi kom tilbake, så fikk vi passert en søkertid eller noe sånt. Ja. Skal vi si sånn eller sånn, eller? Ja. Og for å få passert den til sånn som dette går ned i verden, så er det begynt på veien da. Ja, jeg vet ikke hvor lenge de er åpne. Vi klarte å gjøre det sånn. Nei, eller så er det ganske til og med. Ja, da går det jo bra. Da kan vi kanskje gå opp på den veien også. Få sett den inn og sett den sammen.
får vi sjekke med andre kartjenesten om takk for å gå til lufta. Var ikke Finge du sa det? Finge, ja. Thank you.
så de skyter ned på de tre da. Det trenger ikke å ha helt opp på. Får vi ned på veien? Ja, ja. Så bare blir så fort det kan være opp og ned på veien. Ja, ja, men det må vi få. Pass på å se godt i speilet når du ikke er borte i treet. Ja, det er det. Og så enda mer. Du har gjort. Sånn, ja. Ja. Det er ikke så mye trenger å ha på din. Lunger bruker seg sammen. Ja. I telefon. Ja. Solbrille. Nei, cirka. Cirka der, ja. Trekke ned gardinen på den siden, så blir det vel kanskje en grad 2, eller noe sånt kaldere. Hvis du skulle begynne å ta med gassmaskinen, går det an å se noe ting i lyset der, vet du? Det var et godt spørsmål, egentlig.